Paranoia er et velkjent og fremtredende trekk hos autoritære personer, eksempelvis som hos statsminister Erdogan i Tyrkia. Fiender observeres på alle kanter, og da må det strammes til, blant annet på sosiale medier. De autoritære skaper fort paranoia, som er en vesentlig pådriftsfaktor for sterk reduksjon av ytringsfriheten. Derfor har alle land som fortsatt har en autoritær, patriarkalsk og hierarkisk oppbygd, familie- og samfunnsstruktur, en lang vei å gå før virkelig demokratiske prosesser kan realiseres.